Ja, bare tulla. Historiene dine er perfekte sånn som de er. Bra. Dere sier vel ifra hvis jeg er kjedelig. Prosit. Og jeg våknet og var ikke på mitt eget soverom, men så husket jeg at jeg var på ferie. Hjernen min er full. Hver gang hun sier noe, må jeg glemme noe annet for å gjøre plass til det. Og sier hun et ord til, glemmer jeg mamma og pappa. Vil du virkelig ha det på samvittigheten, hva enn du nå heter? Beklager, jeg har ikke hjertet til å såre henne. Nå skal vi endelig hjem. Du mener det er lunsj? Jeg avskyr deg. Det er ikke meg, det er lunsj. Jeg avskyr begge. I går kveld hadde jeg en syk drøm om at pyjamas mitt hadde lommer. Så våknet jeg, og da hadde den lommer. Altså, den... Kanskje vi skal prøve å overhøre henne? Ok. Jeg har hatt rare drømmer det siste. Og så ble det plutselig en eksplosjon av interesse rundt stempelsamlingen min. Og det mener jeg at jeg tok en salto med pannekakene mine. Og så jeg en motorsag på tilbud. Og det var en tsunami. Lekser. Verdens undergang. Og jeg bare, det er ikke verdens undergang når man går tom for margarin. Så da dro jeg til å kjøpe med. Vent, kompis. Fortsetter vi slik mot hjernene våre, kan vi skape alvorlige skader. Hvor mange fingre holder du? Hæ? Du må nesten se ned. Jeg kan ikke røre noe under lakken. 3:11. Hæ? Bra vi sluttet før det var for sent. Da droppet vi det til slutt.